noen av dere som ringer kor. Ja. Og du da? Jo, absolutt. Er det Morten? Ja. Jeg har det. Ja. Hør om de har lyst til å bidra i aksjonen Krafttak mot kreft. Du så det skulle komme noe, ja. Du, men på spøk til alvor, du skal få lov å si summen. Jeg skal ikke tulle meg med deg. Nei, vi sier 30, vi. Vi sier 30, ja. Da må du ringe deg til. Tusen hjertelig takk. Yes. Se den fantastiske gjengen. De har snart samlet inn en 500 000 kroner til Krafttak mot kreft. Dette er bare begynnelsen. Og hvis ikke du har fått telefon eller mail fra oss enda, så er det fortsatt fullt mulig å gi. Dette er starten, og vi skal holde på lenge enda. Målet er å nå 1 000 000 kroner. Nå er vi snart halvveis, så vær med og gi. Og så skal vi sette ny rekord også i år. 153 000!